Denne videoen her skal handle om vinkelmålenheten radianer. Først så skal vi etablere hva en vinkel er, og så skal vi se på hvordan vi lager et vinkelmål. Da vil vi se at utgangspunktet for grader ikke har noen klar matematisk begrunnelse, mens radianer er derimot et naturlig vinkelmål. Vi skal også se at radianer henger tett sammen med buelengden. Og så skal vi se hvordan vi konverterer fra grader til radianer, og motsatt, fra radianer til grader. Vinkel er et mål på dreying. Så hvis vi har to linjer som starter i samme punkt, så vil vinkelen si noe om hvor mye disse er dreid i forhold til hverandre. En vinkel kan alltid skrives som en eller annen brøkdel av en sirkel. Og det ser vi dersom vi lar disse linjene her nå være like lange. Da ser vi at dersom vi lar den ene ligge i ro, mens den andre får dreie rundt, da vil den andre linja tegne en hel sirkel ettersom den går en hel runde rundt. En hel runde er altså en hel sirkel. Når vi lager en målenhet for vinkel, da handler det egentlig bare om å definere hvor mange enheter en hel sirkel er. Vet vi hvor mye en hel sirkel er, da kan vi bare dele denne sirkelen opp til vi har en del som passer vinkelen vi skal måle. Når vi måler vinkler i grader, så definerer vi en hel sirkel som 360 grader. Det virker litt tilfeldig. Det finnes ingen klar matematisk begrunnelse for hvorfor en sirkel må være 360 grader. Så vi må nesten bare gjette oss frem til hvorfor vi endte opp med å definere en hel sirkel som akkurat 360. Mest sannsynlig så har det noe å gjøre med at året nesten er 360 dager langt. Det er flere tidligere sivilisasjoner som opererte med at året var 360 dager. Dessuten er det også slik at 360 er et spesielt lettvint tall å dele, og det er en fordel når man skal lage et mål på vinkel. 360 er blant annet delelig på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9 og 10. Og det gjør at det er lett å forestille seg hvor stor vinkel vi snakker om. Sier jeg at noe er 60 grader for eksempel, så kan man lett regne i hodet at det er snakk om en sjettedels sirkel. Så dette her er noen hete kandidater for hvorfor vi har endt opp med å definere en sirkel som akkurat 360 grader. Men det finnes altså ikke noen streng matematisk årsak til at det må være på den måten. Skulle vi ha laget vinkelmålet på nytt, så er det ingen garanti for at vi ville endt opp med å igjen definere en sirkel som akkurat 360 grader. Og nå skal vi jo definere et nytt vinkelmål, nemlig radianer. Og radianer er i motsetning til grader basert på sirkelens naturlige parametre. Noe av det første vi lærer når vi studerer sirkler, er at omkretsen til en sirkel er gitt av pi gang diameteren. Så pi er altså den matematiske konstanten som gir oss forholdet mellom omkretsen og diameteren til en sirkel. Diameteren går pi ganger rundt sirkelen. Så pi er jo et perfekt tall å ta utgangspunkt i. Men når vi snakker matematikk på det nivået vi befinner oss nå, så er vi egentlig ikke så veldig opptatt av diameteren. Diameteren er et litt sånn tungvint mål. Den er 2 ganger radiusen, men det er radiusen som er den virkelige gullparameteren når det gjelder en sirkel. Radiusen er en mindre byggekloss enn diameteren. Den gir oss altså mer konsentrert informasjon. Og i tillegg så er det radiusen som er den definerende parameteren for en sirkel. Vi definerer en sirkel som en kurve bestående av alle punkter som ligger i en avstand r, altså radiusen, fra et fast punkt. Radiusen er altså den foretrukne parameteren når vi snakker om sirkler. Så vi foretrekker nå å skrive omkretsen som at den er lik 2 pi ganger radiusen. Dette betyr altså at dersom vi har en sirkel med radius 1, altså enhetssirkelen, så vil omkretsen være 2 pi. Og det er dette her som er utgangspunktet for vinkelmålenheten radianer. Når vi måler vinkler i radianer, så definerer vi en hel sirkel som 2 pi. Det er et meningsfullt tall, fordi det dukker opp som forholdet mellom omkretsen og den viktigste parameteren i en sirkel, nemlig radiusen. Vi kan tenke oss at dersom noen skulle finne på dette vinkelmålet på nytt, så ville de kanskje komme fram til akkurat samme parameter. Så da har vi definert en hel sirkel i radianer som 2 pi. Det betyr at en halv sirkel, 180 grader, er pi. En fjerdedels sirkel, 90 grader, er en halv pi. Og så videre. Så lenge vi har definert en hel sirkel som 2 pi, så kan vi finne hvilken som helst vinkel ved å dele opp sirkelen i en passende del. Når vi skriver en vinkel oppgitt i radianer, så skriver vi som regel bare et tall. For 2 pi er jo bare et tall.
det forholdet mellom omkretsen og radiusen. Det en dimensjonsløs størrelse. Som du ser en vinkel skrevet kun som et tall, så kan du anta at vinkelen oppgitt i radianer. Noen ganger så har vi imidlertid behov for å tydelig presisere at vi snakker om radianer. Og i disse tilfellene så skriver vi da rad. Vi skriver da for eksempel pi rad. Det betyr pi radianer. Nå skal vi se litt mer på en av fordelene ved å bruke radianer. Og det blant annet at radianer veldig tett knyttet opp mot buelengde. Enhver vinkel oppgitt i radianer gir buelengden til vinkelens segment av enhetssirkelen. For eksempel så 180 grader målt i radianer lik 2 pi delt på 2, altså pi. Det betyr samtidig at denne buelengden her lik pi. 90 grader målt i radianer 2 pi delt på 4, altså en halv pi. Og det betyr at denne buelengden her lik en halv pi. Når vi måler vinkler i radianer, så har vi altså full oversikt over buelengden langs enhetssirkelen. Fordi vinkelen i radianer et direkte mål på buelengden til vinkelens segment av enhetssirkelen. Så hva nå med andre sirkler? Hvis vi jobber med en sirkel som har en annen radius enn 1, la oss si en generell sirkel med radius r, da vet vi at omkretsen til den sirkelen 2 pi r. Et segment av den sirkelen, la oss si at vi har en fjerdedel for eksempel, vil da ha buelengde 2 pi r delt på 4, en halv pi r. En halv pi vinkelen oppgitt i radianer, mens r radiusen på sirkelen. Så når vi måler vinkler i radianer, så trenger vi altså bare å multiplisere vinkelen med radiusen, så har vi buelengden til vinkelens segment av en sirkel med denne radiusen. Og dette her en stor fordel med radianer. Navnet radianer kommer nok også derfra, for en radian en vinkel som tilsvarer at buelengden lik radiusen til sirkelen. Vi måler altså vinkler som buelengde, der enheten antall radiuser. Vi ser at dersom vi setter inn en radian i formelen for buelengde, da buelengden lik r. Det siste vi trenger å kunne om radianer hvordan vi transformerer fra radianer til grader og motsatt. En grad en 360-dels runde av en hel sirkel. Altså en 360-del av en hel sirkel. I radianer 2 pi en hel sirkel, så vi har altså 2 pi radianer per 360 grader. En grad derfor 2 pi delt på 360 radianer. Skal vi regne ut hvor mange radianer 60 grader så tar vi 60 grader multiplisert med antall radianer per grad, som 2 pi delt på 360. Vi får da 2 pi delt på 6, som lik pi delt på 3. Motsatt så har vi at en radian en 2 pi del av en hel sirkel. I grader så 360 grader en hel sirkel, så vi har altså 360 grader per 2 pi radianer. En radian dermed 360 delt på 2 pi grader. Vi kan finne ut hvor mange grader for eksempel 3 pi delt på 2 radianer ved å multiplisere det med antall grader per radian, som 360 delt på 2 pi. Vi får da 3 pi delt på 2 ganger 360 delt på 2 pi, som lik 3 ganger 360 pi delt på 4 pi, som lik 3 ganger 360 delt på 4, som lik 3 ganger 90, som lik 270 grader. Så i denne videoen her så har vi sett at en vinkel et mål på dreying, og at en sirkel representerer at noe dreies en hel runde. Radianer et vinkelmål som tar utgangspunkt i omkretsen av enhetssirkelen. En hel sirkel 2 pi radianer, som lik omkretsen av enhetssirkelen. Enhver vinkel oppgitt i radianer gir buelengden til vinkelens segment langs enhetssirkelen. Buelengden til et hvilket som helst sirkelsegment lik theta r, der vinkelen theta oppgitt i radianer. For å transformere fra radianer til grader, tar man hvor mange grader man har per radian multiplisert med antall radianer. For å transformere fra grader til radianer, tar man hvor mange radianer man har per grad multiplisert med antall grader. Så nå har du fått en introduksjon til radianer. Jeg håper du vil ha nytte av det, og at vi ses i en annen video.